Programmet sponset av Kniff Trygghet, Kristen-Norges eget forsikringsselskap. Evangeliesenteret en utstrakt hånd. Det var det for meg i 1983. Takk Lise, takk Ludvig. Takk Evangeliesenteret for at dere var der da jeg trengte det allermest. Det var en utstrakt hånd. Og siden så har jeg møtt mange som har vært med å løfte og bært. Jeg bor i Numedal, som de fleste vet. Jeg har vitnet om det før. Men jeg også var en av de i Numedal som ba om et gjennombrudd. Og så sitter jeg en kveld og ser på Visjon Norge. Og der ser jeg Trond Eriksen. Og jeg sitter i godstolen min, og Wenche sitter ved siden av. Og så sier Trond, ja, nå har vi vært i Numedal og kjøpt Svene gjestegård. Vi skal starte et jentesenter. Wenche, sa jeg. Det en halvtime fra der vi bor. Herren svarte med et evangeliesenter. Hallo, folk! Han hørte vår bønn for et gjennombrudd. Og så fikk vi et evangeliesenter oppe i Numedal. Svene. Og jeg er så glad for det. Det en beretning i Bibelen. Lukas 15, jeg har vittnet mye om det. Men det tre forskjellige lignelser. Men alle like tragiske. For det var noe som har blitt borte. Det var sauen som hadde forvillet seg. Men så gikk de på leit etter den ene sauen. Og så fant de den ene sauen som var blitt borte. Og da ble det sorg i huset. Hæ? Nei, da ble det glede. Og så var det hun som mistet mynten da. Hun lette til hun fant. Da ble det også glede. Og det noe av det jeg har lyst til å trykke på her i kveld. Dette med å kunne glede seg over det som skjer, over det som var tapt, det funnet. Og så var det denne bortkomne sønn. Dere, han tenkte, og han sa til faren sin, «Pappa, nå gidder jeg ikke å være hjemme her lenger. Nå vil jeg ut i verden og prøve det som ligger der ute.» Så fikk han sitt og reiste. Og vi kjenner beretningen. Mens han var der, så kom han til seg selv og sier, «Jeg vil hjem.» Og så begynte han på vandringen hjem. Enda han hadde sagt, «Jeg vil ikke være her lenger, jeg skal ut.» Så møtte en far som var full av kjærlighet. Og han skulle få lov til fremdeles å være sønn i huset. Og dette med å kunne glede seg. Jeg kjenner at det med bønnebarn og bortkomne sønner og døttere, det ligger på hjertet mitt. Det foreldre her, mammaer og papper her i kveld, som har barn. Du har bedt i mange år, og jeg har lyst til å si igjen, ja, det svar underveis. Og du skal få lov til å kunne glede deg i sammen med datteren din, i sammen med sønnen din. Amen. Jeg var en bortkommen sønn. Men jeg hadde en mamma og pappa
Så han ba. Jeg skal ta med to tilfeller før vi ber. På kjøret så hadde jeg havnet nede i Göteborg og gikk rundt sentralstasjon i sin tid. Og jeg lengtet hjem. Jeg gjorde det. Men så hadde jeg en mamma og pappa som ba. Og den eldre garden, de samlet seg mange ganger før i tida på kne ved kjøkkenbordet. Og så ba de for gutten sin som de var glad i. For de hadde hørt rykter om at John gikk på kjøret i Göteborg rundt sentralstasjonen. Og etter mamma og pappa hadde bedt, så sier pappa, nå reiser jeg til Göteborg for å hente John. Ja, men, sier mamma, Göteborg er en stor by. Ja, men nå har vi bedt. Så han fikk en sånn indre, jeg skal hente sønnen min. Setter han seg på toget på Skien, går av toget på sentralstasjonen i Göteborg, og det er ikke noen liten stasjon. Så går han ned i hallen. Der står jeg sammen med noen andre svensker i en ring, og var i ferd med å gjøre noe som ville koste meg mange år i fengsel. Akkurat da kom pappa. Så fikk jeg bli med hjem. Og så skulle jeg, som den bortkomne sønn, og ha kommet hjem. Og mamma og pappa ble jo selvsagt glad for det. De hadde fått bønnesvar. Og så skulle jeg på tabernakel i Skien og preke. Arvid Fosse var forstander den tiden. Det var på sommeren. Og jeg tenkte, det går greit, det er ikke mye folk her. Men det var bra med folk. Og jeg satte meg på plattforma. Og de som kjenner John Langerud, de ser sjelden meg i dress. Men så hadde jeg en lyseblå dress som hadde hengt i skapet. Jeg skulle ned og preke på tabernakel i Skien. Tok jeg på meg den lyseblå dressen, hvitskjorte slips og så hvite sko. Og jeg satt på plattformen på tabernaklet. Så satt det to stykker ned i salen som kunne glede seg. Det bortkommende sønn var kommet hjem takket være evangeliesenter. Og de kunne glede seg. Og siden så tror jeg det er mange som har kunnet glede seg. Men så var det en som var hjemme. Han kunne ikke glede seg. Vet du hva han sier? Han kunne ikke kalle den for broren sin engang. Da denne din sønn kommer hjem, så slakter du gjøkalven. Da blir det fest. Da blir det dans. Ja, men dere, det er gutten og jenta, og de skal føle og kjenne at de er velkomne hjem. Og du og jeg skal få lov å gjerne ta en sving om. Ta gjerne en runde om du føler for det. Men gled deg, Herren. Gled deg sammen med de som kommer. Du som har vært hjemme i alle år og blitt spart. Takk, Jesus, for det. Takk, Jesus, for det. Og sammen skal vi kunne glede oss. Velkommen til programmet Et bedre liv. Her samtaler vi med mennesker som har fått et bedre liv, eller som hjelper andre til et bedre liv. Og i dag har jeg med meg Svein Olaf Pettersen. Velkommen. Takk. Svein, du har lang fartstid som en kristen, faktisk lengre fartstid som en kristen enn ikke å ha vært det. Hva var det som gjorde at du for cirka 35 år siden
ble en kristen? Ja, det var vel det at jeg var helt på bånd av rus og alkohol. Og så, for å fortelle det kort, så var det noen som kom og vitnet om Jesus. Og da hadde jeg nådd bånden min og åpnet mitt hjerte og sa at om det er sånn som de sier, så vil jeg tilhøre deg. Og da bare kjente jeg han flytta inn i hjertet. Og så ble jeg frelst, og jeg kjente det at jeg fikk den freden, jeg var løst momentant. Men så følte jeg meg ganske svak, så jeg tenkte at jeg må bort ifra miljøet. Og så fikk jeg hjelp til å komme inn på evangeliesenteret. Så det var jeg veldig takknemlig for. Så da vi så langt tilbake som i 1985? Da vi tilbake i 1985, ja. Og da hadde senteret holdt på i 2 år, så du jo en av de, kan du si, noen av de første. Ja. Ja. Hvor var du hen da? Husker du hvor du kom inn og jo, hvor du rehabiliterte deg og sånn? Kom inn på Kløfta. Ja. Og så var jeg vel der noen uker, kanskje en måneds tid, og så dro jeg opp til Eidsvågen. Og så var jeg der ei tid. Så reiste jeg litt sånn rundt, jeg da, for jeg var på Odnestuen og var kokk og sånn da. Ja. Begynte fort som kokk. Ja. Det var litt sånn ganske tidlig inn i noen ulike typer tjenester i begynnelsen av evangeliesenteret. Det var liksom, så fort man hadde blitt frelst og fått av seg det verste, så var det liksom inn og begynne å jobbe for Herren. Ja, da var det kokk, og så var det miljøarbeider og sjåfør og bestyreravløser og alt mulig. Ja? Ja. Hvor lenge holdt du på med det? Jeg var nok inne på senteret, altså det var vel kanskje de 2 første årene som det var litt ut og inn, men ellers har jeg vært inne på senteret helt 91, ja. Da jeg ba Jesus om å få en kone for å etablere meg, da, for det hadde jeg ikke muligheten til selv, men det hadde rotet til. Nei. Og så ville jeg ikke reise hjem på hjemplassen, for jeg ville ikke sprekke. Nei. Og da be om å få ei som vil følge Jesus, og som ikke har vært på kjør. Og som liksom, jeg tror Gud la bønnen i meg og be om det som han visste jeg trengte. Ja. Og så be om å få over telefonen, da, så jeg ikke går i egen kraft. Og så mens jeg ligger og ber, så kommer bestyreren og sier at det er telefonen. Og så har jeg da vært gift med henne da, siden oktober 91, så vi har bodd på Dokka da. Hvem er du gift med? Johanne Pettersen. Johanne? Ja. Det var noen brevskriving der. Det var ikke sånn ansikt til ansikt møte med en gang, skjønte jeg. Nei, det var først vi pratet litt i telefon, og så skrev vi brev med hverandre. Og så var det vel at jeg fikk beskjed av Ludvig da, om jeg ville reise opp i Eidsvågen og avløse Erling Jonsen. Der opp en periode, og så var det da på den turen da som vi skulle treffe oss, og da lå jeg hjemme hos et vennepar, og så ble vi litt kjent med hverandre. Og så kjente vi det at det var Gud, og da tenkte vi at da satset vi på hverandre. Ja. Så gifta vi oss, og det har holdt. Det har holdt. Ja, takk og lov. Så da fikk du en kone, og du fikk et hjem, og du, alt ble sånn som du hadde bedt om, egentlig. Ja, det ble det. Hmm. Ja, da. Du har jo etter hvert begynt å vitne og forkynne. Ja. Og er du fortsatt aktiv? Og synge, ja. Er du fortsatt aktiv på det? Ja, jeg reiser rundt. Og så da jeg fikk kallet som sangevangelist, så måtte jeg be Herren om å få egne sanger, for at jeg kunne nesten ikke spille. Så jeg trodde ikke det var han, så jeg måtte ha mange stadfestelser. Ja. Men det fikk jeg da, og så da sa jeg at da må det nesten gi meg noen sanger med melodier og tekster da. Ja. Sånn at ingen kan si at jeg spiller feil i hvert fall. Og da så har jeg fått en del sanger da. Ja. Jeg spiller og synger, og jeg pleier å si vitner jeg da. Vitner, ja. Jeg reiser rundt og vitner. Ja. Ja. Og det har du holdt på med i... Det har jeg holdt på med siden jeg fikk kall, og inntil nå, det kommer jeg nok til å holde på med så lenge Herren vil. Så lenge det er muligheter, så ja, gjør man det man er kalt til. Det er klart det. Ja, det er sant det. Ja. Kom du fra noen kristen bakgrunn? Nei, det var ingen som var frelst. De var beinharde, men de var veldig glad for at jeg kom inn da, med det livet jeg levde.
Og det var også bare sånn med de siste årene jeg prøvde å vitne litt, for det var bra at jeg hadde blitt det da, for jeg trengte jo det liksom. Men så hvis jeg kan fortelle det, så fikk jeg jo oppleve å be med faren min til frelse da, 2-3 dager før han døde. Og jeg reiste fra Dokka ned til Larvik for å be for mora mi før hun skulle dø, men hun ville ikke ta imot, og da sier jeg det rett ut at nå var jeg skuffet, så etter Herren jeg kjørte hjemover igjen. Så sier han at jeg skal ta med mora di, og da kjente jeg at jeg fikk fred i hjertet. Så jeg har tro for det at det kan ha vært et sukk der før hun døde. Og jeg fikk jo vitne for det. Så du ble rett og slett med et vanskelig liv, frelst midt i en familie som ikke hadde noe tro eller noen ting? Jeg må jo fortelle deg at da jeg var 6 år gammel, da, så var det litt tøft i hjemmet mitt uten å si noe mer om det. Og jeg var dårlig i nerven og sånn, så jeg sov dårlig om nettene. Og så kom jeg da i kontakt med en gammel misjonærdame som bodde i oppgangen ved siden av. Så jeg var inne hos henne hver søndag, så hun fortalte meg om Jesus og misjonen da. Og jeg kjente det at hver gang jeg reiste ut derfra, så lengta jeg etter å komme til henne neste søndag da. Og så hadde jeg noen kamerater som hadde noen snille, rolige fedre da, som ikke drakk. Og så jeg de gikk av gårda hver søndag, eller merke til dette, skjønner, og så tenkte jeg at jeg lurer på hva de gjør for noe. Så tenkte jeg, nå skal jeg gå etter de. For de var så snille, vet du. Så var det liksom sånn at det bare kjente det. En liten unge, vet du. Og så gikk jeg etter de, og da gikk de opp i kjerka der oppe, mellom Porsgrunn og Skien. Så gikk jeg inn for å høre, og da pratet de om Jesus, og da husker jeg sa til Jesus når jeg gikk nedover igjen, kan ikke du frelse meg og familien? Men samtidig da, så var jeg så dårlig i nervene at allerede som 8-åring, vet du, så begynte jeg å drekke. Jeg begynte å være avhengig av røyk når jeg var 7 år. Og det gikk jo slag i slag, og jeg seilte ut og datte jo ned 4 etasjer, vet du, fritt fall, ned på Murgolv og når jeg gikk på Sjøhøgskolen. Og da sier jo i hvert fall de som var med meg der at vi måtte bare gjemme oss, for du var død. Men så kjente jeg jo at jeg fikk pusten igjen når jeg våkna da, men jeg visste hvem det var som hadde vært med meg. Mm. Og han var med meg, jeg ble kidnappet ut i Rio Grande og skulle kjøres ut i nørken og robbas og drepas og sånn, opplevde mange ting. Men så, og så var vi ute i en tyfon, da ropte jeg på Jesus. For det, han hadde hørt det, eller jeg sier det inni meg da, hvis du redder meg nå så vil jeg tilhøre deg. Og så var det siste gangen, da var vi ute i samme været som Berge Istra, og vi var bare i en liten båt. Og jeg trodde jo på Jesus, jeg trodde her oppe da, jeg hadde jo hørt om han, men jeg var jo i bakrus, vet du, og var helt sånn kjørt. Så husker jeg kravlet meg opp mot brua og sier, Jesus, hvis du fører oss inn til land eller redder oss inn til ham, så vil jeg tilhøre deg. Mm. Og da gikk det ikke mange dager etter jeg hadde kommet hjem nervevrak. Da sitter vi bort i en drekkekåk da, og så kommer de to damene fra Betania og Larvik. Så vitner de om Jesus, og da kjente jo jeg, vet du, og så at de hadde noe innenbords der, dette må jeg ha tak på. Mm. Og da fikk jeg oppleve å ta imot det som var mye sterkere enn det jeg hadde levd på. Og det var Jesus. Fantastisk. Ja. Og det har ved Guds nåde holdt inn til i dag. Ja. Og det takker jeg Jesus for, og det er veldig takknemlig til Evangeliesenteret for jeg fikk være der inne i mange år. Og er takknemlig til kona mi. Jeg fikk den kona jeg skulle ha. Ja. Men jeg tenker på en misjonærdama der. Ja, hun var over 80 år. Som tok hånd om den lille gutten, og som nok ikke hadde kanskje oversikt på hva det ville si for deg resten av livet ditt, når du kom ut i livets ordentlige stormer. Ja. Hvilken betydning det kan ha sånne ting da, som kanskje ikke ses. Nei, for at hun regnet sikkert ikke med det at jeg kom til å havne på kjøret, ikke sant? Så måtte jeg gjennom alt dette også, men det som hun sådde den gangen, det, du kan si, det forfølte meg over hele livet. Og så fikk jeg jo liksom oppleve det på Evangeliesenteret, og møte den kjærligheten når jeg kom inn, og den møter vi jo i dag. Mm. Og det er godt å møte liksom bare sånt, ja, liksom du føler at du blir sett, og at vi er i familie på en måte, ja. Så det er godt. Ja, for det er jo litt sånn da, ikke bare litt heller, ganske mye sånn at vi føler oss beslektet. Ja, vi gjør det. Ja. Vi har jo sånne familiære gener, ja, det er sånn. Både med kristenfolket generelt, men det er jo noe sånn spesielt innad i Evangeliesenteret, for vi har liksom
ja. Delt livene med hverandre og fellesskapet. Ja, også den omsorgen som liksom alle har for alle. Jeg husker når jeg kom inn på evangeliesenteret, vet du, så var det noen som hadde havnet ut på igjen, vet du, så husker jeg rundt omkring på senterene at det var så nød. Vi måtte sette oss ned, og så måtte vi be for de som hadde reist ut. Bestyrerne og arbeiderne og vi som var der. Men det var liksom mange ganger initiativet kom fra de som var inne for å få hjelp selv, og nå må vi be for dem. Mm. Så det var en veldig nød, altså. Det husker jeg også, for jeg begynte jo som miljøarbeider på inntaket på Kløfta, der hvor du kom først. Da. Ja. Og da husker jeg vi ba for dem, de snudde seg, vet du, og bøyde seg i sofagruppene som vi hadde der i stua, og ble frelst. Og da var det dagen etter. Ja. Da var ikke bønn for eget liv, da var det bønn for andres liv. Ja, ja, ja. Så den der kom veldig tidlig inn. Det var godt. Så, men det med sangen og den biten der, nå er det jo veldig mange som kan gitarspilling og sang når de kommer til senteret. Hvordan var det med deg? Hadde du noe av det fra før, eller altså, lærte du det underveis? Faren min hadde lært meg 3 grep, og det er vel stort sett det går i nå. Nei, da kan jo litt rande flere, men jeg får treg i fingrene, så blir liksom mer sånn rytmeslåing på meg da. Ja. Så, men han bruker meg på min måte også. For du var med i sentermusikken? Og... Ja, jeg var med i sentermusikken når han Ole Jonny var der, vel? Ja. Riktig. Så har jeg vært med når vi reiste rundt på senteret, så var jeg med og spille og sånn. Ja. Du bor fortsatt på Dokka. Ja. Vi er på Beitostølen og har sendinger herifra. Og her har du vært noen ganger også når vi har hatt stevne. Jeg tror vi har vært der nesten alle tror jeg vi har vært der på fra børjan. Ja, for nå i år så er det jo 20. gangen vi er her, så det har jo vært noen stevner å delta på også underveis her. Ja, det har det. Så dere ligger jo ganske næra da. Det er jo ikke så lang veien til Dokka. Det er under 2 timer i hvert fall. Ja, under 2 timer. Ja. Men er det noe menighet og virksomhet? Ja, Betel Fluberg, ja. I Betel Fluberg. Ja. Mm. Det er også en menighet jeg har hørt om som har hatt senterbesøk. Og... Ja, vi har senterbesøk, og det er hjerte for senteret der. Så det er noe spesielt når de kommer på besøk. Ja. Så. Veldig bra. Mange har fått hjelp på evangeliesenteret. Svein her. Fikk hjelp for 35 år siden, kom ut av et veldig vanskelig liv, og ble frelst og ble løst, og har blitt bevart alle disse årene. Det er et stort og sterkt vitnesbyrd, og veldig glad for at du tok tid til å ta en prat her. Ja, takk for det. Takk for at du kom. Takk for det. Takk for at jeg fikk komme. Så ønsker vi deg... en god uke, og selvfølgelig Guds velsignelse. Og så er Et bedre liv tilbake om en ukes tid, så da ses vi igjen. Ha det bra. Fornyet, forfrisket, inspirert og glad. Etter evangeliesenterets landstevne med sommer, sol, hygge og gode møter er du klar for høst og hverdager. Her blir det egne barnemøter og aktiviteter for barn. Egne samlinger for ungdom, og ikke minst møter som passer for voksne i alle aldre. Få med deg et stevne for hele familien, evangeliesenterets landstevne på Østerbo, fra 21. til 28. juli. Det blir sankthansstemning når Evangeliesenteret Varna arrangerer sommerfest 20. til 23. juni 2019 med sentersang, vitnesbyrd, forkynnelse, sommerservering med tradisjonell sommermat, en kjempeanledning til fornyelse for ånd og sjel. Evangeliesenterets egne forkynnere blir med, og sentermusikken deltar i alle møtene og på de fleste andre samlinger. Gode muligheter for overnatting i egen bobil, campingvogn eller telt. Info, ring 928-87-712. Velkommen til sommerfest på Varna fra 20. til 23. juni 2019.